Dette er Per, 28 år. Og dette er en modell av hjernen til Per. Bygget opp med tusenvis av tynne snitt. Ikke med kniver, men med kraftige magnetfelt. Teknikken kalles funksjonell magnetresonans, FMRI. Forskerne kan se hvor det skjer noe inne i hjernen. Hjernen er som et stort nettverk. Men det vi ser her er et annet nettverk som ligner på hjernen. Vi ser et kart over internett. Internett kobler sammen minst 6 milliarder PC-er, mobiler og nettbrett. Nettverket inne i hjernen kobler sammen nerveceller. Dette nettverket er over 10 ganger større enn internett. Nervecellene sender signaler til hverandre med elektrisk strøm. De tar imot signaler fra andre nerveceller med en slags antenner, dendritter. Hvis nervecellen får mange nok signaler inn fra dendrittene, fyrer den av. Signalet går ut gjennom en lang ledning, et akson. Enden av aksonet sender ut stoffer, neurotransmittere. Slik går signalet over til neste nervecelle. Alt vi føler og tenker er slike signaler. Men hvordan kan vi se de elektriske strømmene? Disse elektrodene ligger i et saltvannsbad. Saltvann leder elektrisk strøm. Og nå skal elektrodene brukes til å fange opp strømmene i hjernen til Per. Det er rundt 100 år siden den første elektriske hjerneskriften, elektroencefalogrammet, EEG, ble risset inn på en papirremse. I dag er det dataskjermer som tegner kurver fra forskjellige deler av hjernen, men EEG gir bare et ganske uskarpt bilde. Med funksjonell magnetresonans, FMRI, blir bildet skarpere. Her blir synssenteret i hjernen til Per opptatt med blinkende piler. Men FMRI ser ikke de elektriske strømmene. Den ser blodstrømmene. Når nervecellen fyrer av, bruker den energi. Energien kommer fra blodet. 3-4 sekunder etter at nervecellen har fyrt av, øker blodgjennomstrømningen. Dette klarer FMRI å fange opp. Hjernen har utviklet seg gjennom hundrer av millioner av år, fra de første nervebuntene i primitive organismer, til de over 80 milliarder nervecellene hjernen kan ta i bruk. Når vi gjør bevisste beslutninger, bruker vi deler av hjernen som kom sist i utviklingen. Disse delene ligger forrest, i pannelappene. Når vi beveger oss, bruker vi deler av hjernen som kom først i utviklingen. Lillehjernen har vi felles med alle virveldyr. Den styrer det ubevisste, for eksempel hvordan vi beveger beina når vi løper. Hjernens utvikling er som en bølge fra den eldste og mest primitive lillehjernen, gjennom bakhodelappen og tinninglappen som vi sanser med, over isselappen som orienterer oss i rommet, til pannelappen som gir oss bevissthet. Når vi tar bilder av hjernen med magnetresonans og EEG, skulle vi gjerne hatt et like skarpt opptak som her. Men de to metodene har hver sin svakhet. Magnetresonans gir et ganske skarpt bilde av hjernen. Men det tar tid å bygge opp et bilde. Det blir som en film der bildene hakker. EEG er lynraskt, men til gjengjeld skjelner det ikke så godt mellom forskjellige steder i hjernen. Det blir som en film der bildet er uskarpt. Ved å kombinere de to metodene kan vi få et bedre opptak av hva som foregår i hjernen, men perfekt blir det ikke. Det endelige målet for neuroforskerne er å kunne registrere hver eneste nerveimpuls i hver eneste av hjernens over 80 milliarder nerveceller i hvert eneste øyeblikk. Men det er nesten uendelig langt igjen til dette målet,
og hjernen har fortsatt mange hemmeligheter.